litt dårlig mottak av Martinussen for en gang siden. Kommer Dia. Bra gjort det. Så er det Flore som bryter. Dia kan sette fart. Kommer forbi taklingsforsøket til Lele Larsen. Dia, to mot en. Finner Lotefa. Så har han ikke all verdens tid, og han setter det nå. Nordahl, Lotefa header i bakrommet. Dia kommer foran på den. Og så setter han den i mål. 3-0. Oskar Nordahl tar med seg Dia. Som kan sette fart, bruke den farta han har. Ingen som støter på han. Går inn i feltet, mot mål. Og så er det... Så er det Dia som kan kontre. Får ballen mot Gie. Kommer forbi, kommer inn i feltet. Legger seg ned. Så er det ingen som går på løp, men Lido til Dia. Her kan det bli noe. Går inn i feltet. Og så er det 2-0! Får avslutta også, men våkent stopperspill av Valtsjak. Plukkerer den, og så har Dia plass, tid og rom. Drømmeposisjon for Dia. Han er så rask. Og nå er det ikke Kittolano han møter. Inn i feltet. Avslutter. Nå er Volta litt i ubalanse. Dia, og så inn foran mål da. Der sitter den i mål, det er Lido Lotefa! Dia får snudd seg, dette gjør han veldig fint. Dytter så til Lindgren, nydelig spilt. Inn for Dia som kan bruke hurtigheten sin igjen. Danser forbi, spillvendingen, men den er ikke presis nok, så kan Dia sette fart. Jo, kan Flore kontre. Dia i drømmeposisjon. Finner Nelsinho. Så går den inn, Nelsinho! Faktisk ta den ned, men får ikke gjort noe mer. Og her kommer en løpsituasjon med Dia. Hansen Nordahl dropper det. Jo da, bruker han til slutt! Men de kommer til å få sjansen, garantert. Sinjo gjør det fint. Spiller Dia gjennom. Setter fart forbi, men så får han litt for skjevt vel. Lotefa, og så setter han den! Dia har enorm fart der han springer ned over linja. Hva kan vi? Og vi får den her da. Strekk. Dia. Nå kommer Dia med en gang. Og det er godt gjort. Og det er like utenfor for... Ja. Lanioske bokser. Dia kjemper seg forbi sin mann. Setter fart oppover linja. For å slå ballen forbi og springer, og så finner han Nelsinho foran målet. Og der skal det jo score Nelsinho. Her kommer de å ha mye rom. Veldig mye rom. Og... Her, derimot, kommer de å løs. Nelsinho på vei inn i feltet. Så er det Orklot som skyter. Foreblokka. Her slurves det veldig. Sanne Solsen som mister den. Kommer Flore. Og sett den i mål! Lotefa i bakrom. Her kommer Dia i full fart. Kommer seg forbi Skulstad. Innlegget, og der er den nære på. Her er han i aksjon for første gang. Og får straffesparket! Lanioske, han klarer akkurat å få den unna. Dia, dette er en kontringsmulighet som snakket om. Dette må Flore gjøre godt, og så går den akkurat over. Dia.
Overlappen kommer, men han velger å bruke Lindgren I stedet. Går til dørlinja, får slått inn også. Se om Flore kommer her. Prøver å dytte igjennom. Her Nils, Tommy Nilsen. Kan vel ha noe med at Nilsen innehar en stor fart på høyrebekken og en kjapp fotballspiller. Så ser vi det at de har trekt England inn sentralt og fått den I Magomaten. Selv om da Fløya særlig har vært ganske mye bedre enn det det var I fjor.